Greit, da begynner vi med den første delen. Og det er da å kunne skape gode betingelser for læring. Målet er da rett og slett det å kunne legge til rette for et godt læringsklima og kjenne til grunnleggende forutsetninger for motivasjon. Og da kan det godt hende dere spør, motivasjon, hva har det med saken å gjøre i forhold til læring? Motivasjon, det kan da defineres som altså det er bevegelsesenergi som fører til fysiologisk bevegelse. Det vil si at hvis du ikke har motivasjon, så vil ikke aktiviteten skje. Barna vil ikke gå på trening, ungdommene vil ikke gå og trene knebøy, de vil ikke kjøre 15 000 fortpasseringer. Så motivasjonen, den er helt avgjørende for at man skal få utvikling og læring. Motivasjon er og kan sies å være den aller viktigste faktoren for utvikling og for læring. Så det vil jeg at dere skal merke dere. For det har også veldig mye å si i forhold til denne trivselen og gleden og den visjonen som jeg nevnte innledningsvis, idrettsglede for alle. Så hvis dere klarer å legge til rette for motivasjon, legge til rette for et godt motivasjonsklima, så vil barna og ungdommene og de voksne også oppleve det at idrett er gøy. Den første teorien jeg skal presentere, det er en teori som heter self-determination-teorien. Jeg har skrevet den opp her hvis noen av dere har lyst til å ta notater, fordi det er veldig mye spennende forskning hvis dere går inn på den hjemmesiden der. Den teorien er en av de mest anerkjente motivasjonsteoriene i verden, så den er sitert i mer enn 50 000 vitenskapelige artikler. Så den er på en måte, dette er ikke noe jeg finner på, det er på en måte jeg baserer det jeg sier på kunnskap som har kommet ut fra forskning som er gjort i forhold til den teorien her. Veldig mange kjenner til motivasjon, at man snakker veldig ofte om indre motivasjon og ytre motivasjon. Denne teorien deler inn på en litt annen måte. Her er det snakk om å dele inn mellom kontrollmotivasjon og autonom motivasjon. Kontrollmotivasjon, for å forklare det veldig enkelt, jeg viser med deg, Eivind, for denne er litt brutal. Kontrollmotivasjon, det er hvis jeg går opp og så sier jeg til Eivind, tar en pistol, stikker den i hodet til Eivind, så sier jeg, Eivind, nå stikker du ut der, og så skal du løpe opp Holmenkollen på ett minutt, hvis ikke så... Da er klart at Eivind, han får motivasjon, han stikker ut og han løper den bakken. Det er et veldig ekstremt eksempel. Men trenere kan bruke kontrollmotivasjon ved at de blir skuffet, ved at de gir straff til elevene eller utøverne hvis ikke de gjør sånn som de vil. Så selv om ikke det er så ekstremt som å på en måte true noen med pistol, så er kontrollmotivasjon veldig fremtredende hos mange trenere og mange trenerstiler. Vi ønsker ikke kontrollmotivasjon. Forskning viser helt tydelig at den formen for motivasjon, det funker veldig fint på kort sikt. Det er klart at elevene kan på en måte gjøre det treneren vil, fordi at de er redde for å skuffe han, eller fordi de ikke har lyst til at han skal bli sur, eller fordi de ikke har lyst til å sitte igjen, eller forskjellige straffer, eller... Men det funker ikke så veldig bra på sikt. Så den motivasjonen der, den skal vi ikke snakke så veldig mye mer om nå. Nå skal vi gå over til den formen for motivasjon som vi ønsker at dere som trenere skal benytte dere av for at utøverne da skal føle denne autonome motivasjonen. Autonom motivasjon betyr at utøverne eller menneskene, man utfører den handlingen etter eget ønske. Den deles da inn i to. Det er indre motivasjon. Den indre motivasjonen, den er rett og slett bare det at man synes det er dødsgøy. At man står på ski fordi det er gøy. Det er ikke for at man skal bli god, eller man drar på trening fordi, for eksempel, fordi man bare synes det er gøy å være der med vennene sine, for eksempel. Eller fordi man synes det er hyggelig å snakke med treneren, eller om det er fordi man titter på gutter, eller hva det skulle være da. Men den indre motivasjonen er rett og slett bare at man gjør det fordi det er gøy. Og så er det denne identifiserte motivasjonen, og den er veldig key når man kommer på et høyere nivå. For det, hvis du har identifisert motivasjon, så vil det si at du går inn og trener knebøy selv om det er kjedelig. Fordi du vet at det er viktig for deg for å kunne kjøre fort i den svingen. Og den identifiserte motivasjonen, den skal vi komme tilbake til, men den tar ganske lang tid å utvikle. Og den kan dere som trenere legge til rette for. Ja, så bare tok jeg så litt sånn rød skrift, bare litt fra min egen trenerkarriere. Eller nei, jeg mener utøverkarriere. Så er det da disse kontrollerende trenerne. Det har vært på en måte den største utfordringen for meg som utøver. Det er på en måte det som har gjort at jeg har mistet motivasjonen i perioder da. Men så har jeg selvfølgelig da fått nye trenere som kanskje ikke har vært så kontrollerende eller gjort litt andre ting. Så da har det på en måte funket veldig bra igjen. Så som freestyle så har det vært veldig lite kontrollmotivasjon, og der har jeg trivdes veldig godt.
Så da det store spørsmål, da kan det også være et stort problem for andre utøvere, denne kontrollmotivasjonen, eller kontrollerende treneren. Så det bare sånn liten tankevekker. Greit. Den indre motivasjonen, da skal vi gå litt mer i dybden på den. Hva den indre motivasjonen? Og hva slags forutsetninger, eller hva må ligge til rette for at man skal oppleve indre motivasjon? I denne teorien, vi fortsatt på denne teorien, selvbestemmelsesteorien, så snakker de om psykologiske behov. Det tre grunnleggende psykologiske behov som må dekkes for at man skal oppleve at ski gøy. Eller andre ting, men nå snakker jo jeg spesifikt om ski i dag. Og de tre grunnleggende behovene, psykologiske behovene som må være til stede i treningsmiljøet for at man skal føle at det gøy å drive med ski, det autonomi, mestring og tilhørighet. Nå skal jeg gå gjennom de hver for seg, før vi går tilbake til den. Autonomi, det vil si at utøverne føler at de med på å bestemme selv over handlingene sine. Så det betyr ikke at de skal gjøre det de vil hele tiden, men det betyr at de kanskje får noen valgmuligheter. Sånn som for eksempel da, hvis du har en utøver sånn som meg da, som veldig glad i å leke og trikse på ski, så da hvis det snakk om koordinasjonstrening, så kan kanskje jeg få lov til å velge da om jeg kanskje har mer lyst til å gjøre det på ski oppe i fjellet og bygge en kicker da, enn å stå inne i en hall og spinne og gjøre ting sammen med de andre og, som ikke er så meningsfullt for meg. Eller at man har lyst til å klatre i stedet for å trene vekter hvis man skal trene styrke. Eller kjøre wakeboard hvis man, det er også på koordinasjonstrening. Men alt det her går på liksom, autonomi er også det at utøverne, dette to av de på laget mitt, det Marte og Christian, de fant på helt selv og sa til Einar, hvis ikke vi er keen på å trene i bowlen, fordi det tror vi er veldig overførbart til det å kjøre doseringer, og det har jo vi en del av i skikross. Og da var Einar bare, så bra, og da er det klart at da følte jo de utøverne, eller de på laget som fant på det, da føler de veldig stor autonomi at de med på å bestemme over treningen og over sin egen prosess, utvikling som idrettsutøver. Så det det som menes med autonomi. Mestring. Andre psykologiske behov som også må være til stede. Mestring, det vil si at man føler at man behersker og klarer det man prøver på. Så det klart at som utøver så kan man legge til rette for da ulike type utfordringer. Så det klart at hvis man har for vanskelige utfordringer og ingen klarer det, så vil ikke de føle mestring. Vi skal snakke litt om ulike typer utøvere etterpå, men mestring, det må være til stede. Så da det ofte da variasjon, ikke sant, som viktig. At man skaper nye utfordringer. At man gir utøverne muligheten til å føle at de behersker det. For meg så har det vært da, for eksempel da, å kaste seg ut et stup på en klippe og bare ta en backflip. Tilhørighet, det det tredje av de psykologiske behovene som må være til stede for at man skal føle den indre motivasjonen. Tilhørighet, det vil si å ha eierskap i gruppen. Og dette er også laget mitt da, jeg har mye bilder av skikrosslaget. Det en veldig kul gjeng da, så vi finner jo på veldig mange ting sammen, og da føler vi jo at vi føler at vi en gjeng. Vi leide oss en stor sånn RV, sånn bobil, når vi skulle til X Games og bodde der en hel uke og bodde på parkeringsplass. Klart at sånne opplevelser man gjør sammen, det skaper veldig god tilhørighet til gruppen. Eller da sånn som at man stikker da ut på kysten og stuper litt ut i havet, eller stikker og spiller ishockey, at alle liker det. At man finner ting som på en måte gruppen gjør sammen. Og dere som trenere, dere kan selvfølgelig da hjelpe laget å få god tilhørighet ved at dere for eksempel finne på ting ved at ok, nå skal dere lage utfordringer for hverandre. Eller at dere gir noen av utøverne for eksempel oppgave i at de skal på en måte ha det sosiale ansvaret for at alle trives på laget, at man skal gi positive kommentarer til de andre på laget. Det mange ting man kan finne på der. Verdens beste coach, det en bok som heter det. Der det veldig mange gode eksempler og gode oppgaver, eller gode forslag til hvordan man kan gjøre det. Ja, det Marte og meg når vi ble en, eller Marte vant da jeg ble to på X Games. Så det klart at det også gøy, ikke sant? Når man gjør ting sammen og presterer godt, så skaper det gode opplevelser. Ja, så det også tilhørighet, liksom at man gjør ting sammen som gøy. Det her min søster, og så det Helene Olavsen og meg. Vi har trent veldig mye sammen. Så det klart at det, da blir det god tilhørighet når man gjør ting som man trives med sammen, bygger opp, stikker i fjellet, kjører i Tottenskogen og bare... Da blir det så gøy da. Så det klart at hvis du har den der, at du trives på laget, dere gjør ting sammen, tilhørigheten, du har mestring, dere stikker og gjør nye ting, stikker og stuper, stikker og kjører motocross, stikker og kjører i bowlen, stikker og går langrenn opp et fjell,
og så videre. Og at man har den autonomien, at man får lov å bestemme over egen handling og utvikling selv. Hvis du har de tre til stede, de tre psykologiske behovene, da vil utøverne føle indre motivasjon, de vil synes det gøy. Den indre motivasjonen, den må man ha uavhengig av om man skal bli verdensmester, eller om man bare driver med idrett fordi det gøy. Så den må alltid være til stede. Den er helt avgjørende. Så identifisert motivasjon, den går litt mer på de utøverne som er eldre. For det er klart at etter hvert som utøverne blir eldre, så setter jo utøverne seg mål, og det er veldig ofte at de har lyst til å utvikle seg som idrettsutøvere. De har lyst til å lære seg å kjøre renere på skjær, de har lyst til å lære seg å fly bedre gjennom luften, eller de har lyst til å ha bedre teknikk på klassisk langrenn. Og det er klart at for at de skal da kunne utvikle seg som idrettsutøvere, så er de avhengig av å ha den identifiserte motivasjonen. Nå har jeg bare gjort dette veldig forenklet, for det er klart at i teorien så er det er fire forskjellige steg da, for å komme seg til den identifiserte motivasjonen. Den går fra å være ytreregulert til å bli indreregulert. Vi skal ikke gå så veldig mye inn på det, men bare sånn at dere vet at dere som er spesielt interessert kan gå og lese mer om det. Men poenget med den identifiserte motivasjonen er at dere som trenere, ved at dere gir for eksempel spennende artikler om for eksempel styrketrening, eller sånn som nå da, at dere tar med utøverne på foredrag om forskjellige temaer som er relevant i forhold til det å utvikle seg som utøver, så er det klart at da vil de oppfordre noe som heter rasjonale. De vil forstå hvorfor de skal trene aerob selv om du er alpinist. Hvorfor det er viktig å trene mye aerob for å kunne tåle en stor treningsmengde. Og da kanskje de da velger selv å trene aerob, for de ser at det er en sammenheng med å kunne kjøre fort på ski. Så da blir det autonomt, for de velger det selv. Selv om det kanskje er kjedelig. Så etter hvert så blir det en del av på en måte, idrettsutøverne, det blir en livsstil etter hvert. Da er du blitt toppidrettsutøver gjennom mange år. Da er det sånn at du synes det er gøy nesten da, å trene aerob, selv du synes det var kjedelig for 10 år siden. Så det er jo ønskelig. Men det som er poenget med den identifiserte motivasjonen, og det er her mange trenere på en måte går i fella, for da er det så lett for dere å se potensialet til utøverne. Og hvis de bare trente litt mer sånn, eller hvis de var litt mer seriøse sånn, eller hvis de bare hadde liksom stått opp litt tidligere og løpt før det rennet, da er det så fristende å innføre kontrollmotivasjon og si at dere må det, og dere må det, og hvis ikke så får dere reprimanda et eller annet slag. Og det vil jeg anbefale dere å prøve å unngå, fordi det fører bare til at på en måte, det er kortvarig effekt på det. Da. Dere må ha med den indre, de må få den identifiserte motivasjonen. For å nå helt opp, så må du ha den. Så det er kluet. Så verdier og da det som er meningsfullt for utøverne, det er det som er viktig å utvikle. Greit. Så det var den første delen av motivasjon. Og hvordan å legge til rette for et motivasjonsklima. Nå går jeg over på en ny teori, og det er en teori som heter Achievement Motivation Theory. Dette er en teori som snakker litt grann om viktigheten av det å legge til rette for situasjoner og utfordringer individuelt. Fordi det er grunnleggende forskjell på ulike typer individer, hvordan de tilnærmer seg målsituasjoner. Og da skal jeg bare trekke frem to typer. Det er selvfølgelig så er de aller fleste litt av begge deler, og i noen situasjoner så er de mer brifere og i andre situasjoner mer engstelige. Men jeg er sikker på at dere kjenner igjen de typene her. Den første typen, det er briferne. Det er et ord jeg har funnet på, men det som på en måte står i litteraturen, det er at de har et tilnærmingsmotiv. Det vil si at de ser på en målsituasjon eller en utfordring. De ser bare det positive utfallet. De ser det som en mulighet til å liksom klare det, og føle mestring og kanskje få positiv feedback. Og de bare blir superoppgiret og mer motivert da, når de får utfordringer. Og så har du da, de stiller seg først i køen, ikke sant? Det er klare hvis det er en ny utfordring, hvis Eivind plutselig sier at nå skal vi prøve backflip. Da kommer de først i køen og bare, ja, jeg er klar, ja. De er helt med. Og så er det de engstelige. De har et unngåelsesmotiv. Det vil si at når de får en stor utfordring, eller det er en målsituasjon, eller et renn, så er de ser for seg at de feiler. De ser for seg at de driter seg. De ser for seg negative emosjoner, da, for dette har med følelser å gjøre. Og det som skjer da, er at de blir engstelige. De er rett og slett redde for å feile.
Og den type utøvere, det de du kanskje ser skille seg bak I køen, ikke har lyst til å prøve og litt bekymret. Så det klart at da de trenger en annen tilnærming for å utvikle seg enn briferne. Da kan vi begynne å snakke litt om briferne. Briferne, forskning viser da at den type utøvere med den type motiv eller tilnærmingsmotiv, de presterer ofte bedre under press. De trigges av store utfordringer. Det 50-50 sjanse for at de klarer det og ikke klarer det. Det elsker de. Så det vil si at for den type utøvere å snakke om at hovedlandsrennet viktig og nå må du konsentrere deg og liksom at man legger press på dem, da vil de rett og slett bare kunne prestere enda bedre. Men det her må man passe på, fordi det sannsynligvis begge typer utøvere på gruppen. De engstelige, hvis de hører at nå til helgen eller om to uker, da skal vi ha hovedrennen, så det veldig viktig, det viktigste rennen. Så det klart at hva som skjer med dem, de blir kjempeengstelige, og den type utøvere, det gjort en del forskning på det også, de presterer dårligere jo nærmere de kommer en sånn veldig pressesituasjon. Det de trenger for å prestere, det trygghet fra treneren. Dette går bra, dette kan du. Men det som viktig når man roser, det at det relevant. At man sier ikke at jeg så at du klarte å kjøre den slalomløypen så fint på trening I går. Det akkurat samme type løype på hovedlandsrennet, for eksempel. Da. At man gir dem trygghet, og at man gir dem ros. Så det klart at dere som trenere, da, ikke sant? Det å kjenne utøverne sine, det helt avgjørende. Men det jo, gjelder jo ikke bare I forhold til motivasjon, da. Det gjelder I forhold til veldig mange andre aspekter også av utøverens liv. Men dette var da I forhold til motivasjon. Så det var også bare en sånn liten brief på det. Dette også veldig mye interessant litteratur på det området her, så hvis dere interessert I dette, så kan dere gå og lese om da Achievement Motivation Theory. Og det Torgrim Gjesme, han var professor med nede på Universitetet I Oslo. Han har forsket på dette her I 30-40 år, tror jeg. Så det klart det var veldig motiverende for meg å høre på han. Så jeg veldig glad for at jeg fikk litt input på det, og kunne putte det inn I trenerheftet her. Så det vil si da, konklusjonen på denne individuelle tilpasningen at både utfordringene og kravene, de må være individuelle for at man skal optimalisere og få ut det beste hos hver enkelt utøver. Greit, her kommer vi over på neste teori, og det en teori som jeg vil tro alle kjenner til. Måloppnåelsesteorien. Den på en måte blir brukt I topp på toppidrettssenteret og toppidrettsutøverne. Jeg vil tro at skigymnasene bruker veldig mye det å sette opp mål. Den sier I korte trekk da, at mål det skaper retning og driv I organismen. Hvis du har et mål, så skaper det da en driv til å nå det målet. Så den også veldig fin. Jeg tror på en måte alle sammen virker veldig godt sammen, jeg da. Det som på en måte det jeg har lyst til å dra frem I denne teorien her, det, fordi nå har vi snakket litt om motivasjonsklima, motivasjonsmiljø. Nå skal vi snakke litt om hvordan å lage et godt læringsklima. Og da skiller man mellom et mestringsmiljø og et prestasjonsmiljø. For dere alle sikkert veldig kjent med det at man skiller mellom resultatmål og mestringsmål. Resultatmålene jo da at man konkret skriver opp at man skal bli topp 3 I hovedlands, eller man skal bli så og så mange FIS-punkter, eller at man skal få de og de resultatene på NM. Ikke sant? Det resultater. Og så har man da de mestringsmålene. At man fokuserer på at man skal klare en viss teknikk, at man skal klare å komme tidlig på kant, at man skal klare dobbeldans bedre opp bakken med rytmeskift, at man skal klare seg lære seg en 540 at man skal ikke sant lære seg bedre satsteknikk altså rett og slett konkrete mestringsmål. Og så det da den teorien den sier noe om hva slags type miljø det skaper på gruppen hvis dere som trenere eller vi som trenere fokuserer på resultater da eller prestasjoner fremfor mestring. Og man ønsker da et mestringsmiljø på gruppen. For det best for alle. Det viser seg da at da vil utøverne bli mindre redde for å feile, og de vil være mer fokus på læring. Og nå skal jeg bare gå gjennom steg for steg her da. På mestringsmiljøet, det som kjennetegner et mestringsmiljø, at der sammenligner utøverne med seg selv. Mens I prestasjonsmiljø, der det veldig resultatorientert utøvere. Det bare opptatt av prestasjoner og kjøre fortest og
og de sammenligner med andre. Så et eksempel på hvorfor det er veldig mye bedre med et mestringsmiljø enn prestasjonsmiljø, det er hvis for eksempel Hjortek da, han har akkurat lært seg en 540, og han er da superstoka, fordi i fjor klarte han bare en 360. Men Per Elias da, han har kan en 720. Så det er klart at hvis Hjortek hadde sammenlignet med Per Elias, så hadde han ikke vært så stoka for den 540, fordi Per Elias han tar jo 720. Ser dere forskjellen? Så det er derfor det er så viktig å fokusere på mestring og sammenligne med seg selv og hver enkelts utvikling hele tiden. Mestringsmiljøet, det er også veldig fokus på læring. I stedet for fokus på å være best. Ikke sant? Hvis det er mestring, så fokuserer man hele tiden på det lille fremgangen, på at man skal lære seg den ferdigheten. I stedet for at man da prøver hele tiden å fokusere på at jeg skal slå Eivind, eller jeg skal slå han eller hun, eller... Så det er klart at du kan jo ikke kontrollere hva andre gjør, men læringen, det er på en måte hva du selv lærer av nye ferdigheter, det er noe som på en måte er litt mer enkelt å relatere til. Og så er det da mestringsmiljøet, da er det forbundet med det at man ikke er redd for en utfordrende ny oppgave, for det er jo ikke noe sånn at man sammenligner med andre, så det er ikke nødvendigvis at feilingen blir så tydelig som hvis man er i et prestasjonsmiljø. Prestasjonsmiljøet, det forbindes med prestasjonsangst, fordi at man hele tiden blir målt til prestasjoner. Så hvis man blir målt til på en måte innsats og læring i stedet, så vil det ikke være så ille å ikke klare det første gangen. For da vet man at man må trene mer for å klare det. Så dere trenere, hvis dere skal være gode på å lage et mestringsmiljø, så er dere, da er dere flinke på å rose for utvikling og innsats. I stedet for da, for eksempel, ikke sant, dere kjenner jo alltid at noen utøvere er sånn som klarer ting første gang de prøver på det. Det er jo veldig fristende da å si på en måte hvis liksom... Aksel hele tiden klarer å kjøre den løypen perfekt når han var liten, ikke sant? Når han var 15 år, klarte alt med en gang, alle nye saltoer og alt sånn. Så er det jo veldig lett at den personen får veldig mye oppmerksomhet fordi den klarte det. Men det som skjer da er at man roser jo for på en måte noen som på en måte kanskje er medfødt. De har jo ikke øvd seg så veldig mye på å klare det. Så det er mye bedre å rose noen for at de har innsats og at de har jobbet for å klare. Fordi man vil jo fokusere på at de skal jobbe. Man vil jo alltid møte utfordringer, og det vil kreve at man jobber veldig hardt. Og så er det siste punktet på et godt læringsmiljø, det er at mestringsmiljøet, det er indremotiverte utøvere. Og det er da direkte linket, ikke sant, mot det vi snakket om motivasjonen. Indremotivasjon er helt avgjørende for at man skal nå helt opp. Eller for at man skal bare synes det er gøy, ikke sant. Det er enten eller. Mens prestasjonsmiljøet, de er veldig yttermotiverte. De er veldig opptatt av prestasjoner og hva andre mener og syns og sammenlignet med andre. Og så er det også sånn at dere som trenere, dere kan også legge til rette og fremme mestringsmiljøet ved å spørre utøverne spørsmål i stedet for. Det er veldig lett da, dette er også sånn dere kan ta opp med foreldre. Veldig mange foreldre spør hvordan gikk det. Det retter jo veldig fokus mot resultatet med en gang, ikke sant? Og det er det samme med dere trenere. Hvis dere skal fokusere på læring og innsats og glede, opplevelse og mestring for å skape dette mestringsmiljøet, så kan dere heller da spørre, hva har du lært i dag? Ikke sant? Gjorde du så godt du kunne? Hvordan var innsatsen din i dag? Opplevde du noe spennende? I alle de tingene der som fremmer og fokuserer på innsats, utvikling, opplevelse og mestring. Det er viktig. Det er på en måte en kultur, ikke sant? Det er jo sånn stort sett, jeg vil tro at de aller fleste foreldre og trenere, når man har vært et sted og kjørt renn, når man er 12-13 år og kanskje 15-16, de spør hvordan gikk det. De spør jo ikke hva lærte du, eller hvordan var innsatsen din, eller hva opplevde du, eller var det gøy. Det er stort sett fokus på resultater, så jeg tror nok den kulturen vi har er veldig gjennomsyret av å være resultatorientert. Så her har man nok mye å hente. Og så er det bare denne oppsummering da, i forhold til mestringsorientering. Så det er presise tilbakemeldinger. Det hjelper ikke å rose hvis det ikke er konkret. Det hjelper ikke å si, å så bra, det var skikkelig bra, det var skikkelig bra. Du må si, hva var bra? Det var bra at du var over ytterskien. Det var bra at du dro med armene i spinnen. Konkrete tilbakemeldinger er veldig viktig. Og så var det da det vi var inne på, mestringsmiljø er veldig viktig, og man må fokusere på hver enkelts fremgang. Og så rose innsats. Man jobber hardt for å få til ting, ikke bare de som klarer det første gangen de prøver. Og så er det da å legge vekt på samarbeid og positiv innstilling.